tidlig i hvert prosjekt så lager jeg en veldig enkel tegning av forholdet mellom bygning og terreng. Det egentlig det første og siste jeg gjør i idéfasen. Men den tegningen tegner jeg jo nærmest 100 ganger før den virkelig sitter. Alle bygg kan jo ses på som et tegn eller en form for kommunikasjon. Og jeg jo glad i at denne kommunikasjonen har en grad av underlag i seg, så at du ikke entydig blir fortalt hva dette er, men at det krever en bruk og en utforskning for å finne ut hva dette er. Skapa en følelsesmessig tilknytning for beboerne som ikke handler om teknisk kvalitet og praktisk liv, men signifikant arkitektur, så du kan identifisere som unik og dermed gi mening til det å være et hjem.